Hallo, så vi skal ha pepperkake-challenge nå, og jeg er så heldig å ha med meg Sofia og Aurora. Og vi skal kjempe om å lage de kuleste pepperkakene. Jeg tror det blir skikkelig tøff konkurranse, fordi de begge to er skikkelig flinke til å tegne. Så om jeg vinner dette her, er jeg ikke så sikker på, men moro skal det i hvert fall bli. Så reglene er sånn her. Vi tar hver vår pepperkake, og så får vi et tema, og så har vi 5 minutter på å dekorere pepperkaken vår. Deretter så er vi nødt til å vise pepperkaken til hverandre, og så skal vi stemme over hvilken vi likte best. Og så er det om å gjøre få mest poeng og vinne denne challengen. Er dere klare? Ja. Ok, så det første temaet som vi skal tegne er Star Wars. Er dere klare? Ja. Da er det bare å starte og være kreative. Klar, ferdig, gå! Jeg har ikke sett alle skal tegne sammen nå. Jeg har sett de der første filmene, men ikke sett de nye. Så jeg føler ikke jeg har noen referanser. Jeg vet at det er Darth Vader er der. Vil noen ha den her? Ja, jeg vil ha den. Fordi da kan jeg bytte... Jeg tror alle kan bytte sammen. Det var litt interessant. Sånn her, sånn skjer. Min er best. Det er, jeg husker ikke helt hvordan han ser ut. Det er Yoda, ikke sant? Min blir helt fucka. Min ser som en grønn Pikachu. Men det er jo det han er da, egentlig. Det er en grønn Pikachu! Ok, da var han fin. Men han er gammel da, har han rynk liksom. Min ser ikke ut som den jeg prøver på til å se ut som. Sier vi når det er ferdig med den, jeg vil ha den etter deg hjemme. Jeg må lage den grønn Pikachu. Min blir så stygg. Altså, da ser jeg som en barn, eller en liten barn har laget. Men vi sier... Hvordan får dere til å bli så fint? Min skal ha et Star Wars-vei, selvfølgelig. Nå prøver jeg å fikse enda mer, og blir bare enda styggere. Herregud, så stygg han Yoda ble. Stakkars Yoda. Tid er ute! Min var egentlig ute, men vi fant ut at vi må gjøre om på reglene, og ta kortere tid, fordi 5 minutter var way too much. Ja. Jeg gjør sånn her, kan jeg zoome inn, sånn at dere får se bedre. Sofia, gå og starte. Hvem har du laget for noe? Jeg vet ikke hva heter det. Yoda. Jeg er Yoda. Det er Yoda. Alle har egentlig laget Yoda da. Ja. Men min ser ut som en grønn Pikachu, Aurora. Jeg synes min ser litt ut som Shrek. Skal vi stemme utifra kanskje litt humor og selvfølgelig utførelsen da? Ja. Vi ser vel egentlig bare den som er best. Ja. Jeg synes jo Aurora som er kanskje best. Ja. Jeg synes Sofia sin absolutt var morsomst. Det var dritsøt. Pikachu eller Mr. Ketchup. Ja, Sofia synes jeg ser veldig god ut, men Emma har jo den ringen rundt med rosa, det var jo litt kreativt, synes jeg. Ja. Så kanskje Emma denne gangen, men hvem vet? Men det var fortsatt du som vann, så du fikk for denne her. Takk for det. Ok, så nå ender vi reglene til at vi bare har 2 minutter på oss i stedet. 5 minutter var alt for mye. Ja. Så nå tar vi også en ny pepperkake. Ok. Ok, neste tema er julefilm. Klar, ferdig, gå. Jeg vet ikke hva jeg skal ta. Jeg lager denne her, ja. Jeg kan få hvite. Ja. Hei. Hallo, hva er det jeg driver med? Det er sånn, jeg hadde en jævlig bra idé. Jeg hadde det, ja. Men det ser jo helt grusomt ut. Oh my god, jeg vil hjem. Det er så dårlig, kan jeg få andre. 25 sekunder. Hæ, er du sær? Hva er det der? En bestemor? Jeg tror jeg er min der ferdig, ja. Jeg har ikke sjans. Jeg må ha noen non-stop. Nei, jeg har det der. På til meg. Legg fra dere. Ja, stopp, stopp. Oh my god. Ok, vi starter på Aurora. Det skulle være min mus! Det skulle være sånn, ikke sant, ørene? Men så bare ramt du utover. Ja, det ser ut som øynene til den. Klarer du å gjette hva jeg har laget for noe? Mistletoe? Nei. Nei. Jo, vi må gjette hvilken film det er. Ja, ok, det må være Mickey Mus jul. Ja, det er sånn som går i jula på forsøk. Ja. Jeg vet ikke, film er det? Er det en bil det der? Skal jeg si hva det er? Ja, du må si det. Det er 3 meter i asfalt, og da har jeg nøtten som åpner seg, så kommer klærne ut. Ser du det? Den har delt seg. Ja, men det var jo veldig kreativt da. Ja, takk. Er det Rudolf? Nei. Den er kanskje nisse da, siden den har rødt, men ser litt mer ut som en engel. Eller en bestemor. Men siden den er gul i... Er det en bestemor? Nei, det er ikke en bestemor. Det skal liksom være The Holiday. Å ja! Sofia, du kan starte å stemme. Jeg tror jeg stemmer kanskje på at det er noen stemmer. Ja! Stemmer på Sofia, jeg synes det var fint. Stemte ikke du på meg da? Nei, ok. Sofia, du vinner. Yay! Neste tema er tegn hverandre. Oi! Så da skal vi tegne det sånn her til høyre for seg da. Ja, det går rundt sånn, ja. Du tegner meg, og jeg tegner Aurora. No! Jeg skal være av. Ok. Nei, nå har du tatt alt som det går om nå. Ok, jeg må få den etter her. Hvilke fargeblad har behåret? Er det grønt eller rødt? Det kan vi velge. Det er grønt. Be creative. Nei! Ja. Ok. Det var vanskelig. Oi, fuck. Vi blir jo veldig litt. Nei. Er det meg? Ja, det er deg. Du vinner vel ikke denne runden? Nei, jeg vinner jo ikke.
liten aurora som... Kjempefin. Litt blør ut av øynene dine, da. Men jeg må begynne å bruke mer pynt, for det er dere veldig gode på. Ja. Oi! Ok, Emma, Aka, og det holder igjen. Ja, jeg får sånn bøstemor-krøller, jeg. Ja, men det prøvde å være mye. Jeg har fått oppgass på genser. Nei, det skal liksom være det der mønstre, da, men... Jeg hadde veldig lyst til å lage de greiene du hadde der, men jeg hadde ikke sjans. Nei, det går jo ikke. Skal jeg gi stemme? Ja, så kan vi nå. Emma. Yay! Hva stemmer du på? Emma, sier du. Yes! Jeg stemmer på Sofia. Tema er ferie. Det kan tolke som vil, for det kan være sommer, høst, juleferie, hva som helst. Ferie. Jeg kommer ikke på noe med ferie. Ok, jo, jeg kommer på noe med ferie. Jeg mister det opp. Jeg vet hva mer jeg kan ha. Har ikke tiden ute nå, før det har gått lenge. Nei! Da må vi forklare konseptet for meg, da. Her er da en person som er på sommerferie, som er litt solbrent, og så har den på seg en sånn rød polkadott t-skjorte. Mm, okay. Is, og det er sola. Men da, det er bucket hat. Ah, nice. Ja, nice. Mm. Jo, her er det en fyr som ligger på gresset i parken. Den ligger i vannet og blør, for den har jo spist. Det ser ut som han har drept. Det hvite er litt sånn teppet å ligge på, okay. Og så er det tre, og så er det solen, og så er det is. Ja. Det er en bil, fordi jeg tenker at man liksom har roadtrips. Jeg kan gi en stemme til Emma, sorry. Yay! Ja. Jeg tror jeg stemmer på kanskje Sofia. Det var veldig kreativt. Jeg synes jo kanskje ordet ferie kommer handler kanskje mer der. Yay! Enn på bil. Yay! Ok, temaet er julemat. Siden starter nå. Julemat er... Det er ikke så mye hvitt, ja. Har du tid til å spise, Sofie? Ja, bare spise den andre halvdelen. Ok, det er godkjent. Jeg vet egentlig ikke hva mye jeg skal tegne. Oh my god, jeg ser hva det er! Herregud! Det var en drivstrøm. Ja, det var jævlig kreativt. Jeg burde lage en drivstrøm. Da kan Aurora starte. Ja, jeg har laget en sånn marsipangris som du får hvis du vinner mandelen i grøten. Ok, jeg har laget sånn typisk amerikansk gelé-pudding, liksom. Okay. Sofia, ja, jeg har laget grøt. Ok, hvem gir du stemmen til, Aurora? Sofia. Ja, Sofia, du. Ja, jeg gir stemmen til... Nei, jeg gir stemmen til marsipan... Fader eller noe sånt. Neste og siste tema, med mindre det blir uavgjort mellom oss, og vi har en ekstra runde. Men det her skal være i siste runde, og tema er tilbake i tiden. Tilbake i tiden? Ja, så all fortid. Du kan tenke på alle tidsperioder, om det er 80-tallet, om det er steinalderen, dinosaurer, hva som helst. Mm. Dere tolker det selv. Ok, er dere klare? Klar, ferdig, gå! Det er skikkelig kjipt, jeg hater å tape! Hvor er de marsipan? Nei, hallo! Jeg bryr oss ikke. Emma! Marsipan? Nei! Åh, jeg fikk ikke! Ja! Men du kan ikke! Fortsett når du ringer! Hallo, jeg er ferdig! Det er diskvalifisert! Nei, jeg setter blåst bort. Jeg tror vi har tenkt litt det samme. Hva er det du? Har du laget en vaffel, du? Nei! Jeg er rolig at du kan starte på kvelden. Jeg prøvde å lage en diskokule med glitter, at den skinner litt, liksom. For det er liksom 80s. Det er en kul idé, men det ble ikke så fint utført, dessverre. Jeg har da Marie Antoinette fra Rokoko-perioden. Ja, Marie Antoinette. Bra, ja, akkurat samme. Fra Rokoko-perioden. Ja, det heter også Marie Antoinette. Fin skjole, da. Men... Skjole, men min er litt finere enn det. Men hva er det grønne rundt, egentlig? Det er gress, du er ute og går tur, ikke sant? Det var bedre. Dette er veldig vanskelig for meg å drive og dømme mellom dere to, altså. Er du det? Hvem har det beste året, sier du? Av dere to, så er Aurora. Yes! Du ser bare ja. Ok, sier du Aurora, så er det ikke deg. Stemmer du på meg da? Da må vi kjøre runde til, ikke det? Ja, men du må stemme på en av oss. Nei! Jo, det må du fortsette. Jeg vil ikke det. Min er best, den har ikke mye armer. Hallo, jeg har armer. Du har ikke halv. Ok, det eneste som jeg synes er skikkelig kjipt, å måtte stemme på Emma, fordi Emma er så cocky akkurat nå. Nei! Men håret er så høyt. Ja. Og det er det jeg føler at det var grunnen til at jeg så at det var det, og at jeg ikke så det med en gang i sekunden hos deg. Ja, fordi, gå. Frozen er tema. Jeg blir ikke helt ferdig. Ok, svare på Sofia sin da. Du har henne... Hva heter han igjen? Svein! Svein, ja. Sven heter han. Sven. Sven. Det er reinsdyret. Det er reinsdyret. Er det munnen eller røde? Du sa det som spott, på en måte.
Hun var veldig søt. Nå skal bare liksom ha en liksom halskjede eller noe. Sånn der bjelle. Ja. Altså sånn Rudolf. Cute. Ja. Ok, jeg har da Olaf fra den der Summer-sangen hans. Mm. Altså han er så glad i sommeren, men han smelter jo. Det ser jo litt ut som han smelter. Mm. Så her er sol og is. Ja. Jeg er også han. Og jeg tok den sola der på grunn av den sommersangen også. Ja, og så trær. Åh, de var søtte. Mm. Han ser litt ut som en pingvin med den. Jeg synes Sofia sin var søt. Du stemmer Sofia? Ja. Hvem skal jeg stemme på? Det var veldig bra med begge to, men jeg tror jeg måtte stemme på Aurora, for det så ut som en bra Olav. Det burde nesten ikke vært den i ansiktet. Jeg vet ikke, den burde bort sånn her. Nei. Det var bare for å vise da. Jeg hadde litt lyst på den, men så er den tilbake. Nei, ok, stemme på Aurora. Takk. Ja, jeg tror også stemme på Aurora, for den var litt sånn... Men her... Den var ikke bros. Men da var det faktisk Aurora som vant hele konkurransen. Hvem skulle tro? Det var jo dårlig på midten der. Som hvis du skal... Vi burde jo også stemme på den vi synes var best av alle på køpene da. Ja. Eller morsomst, eller liksom mest kreativ. Ok, da må vi ta igjen. Jeg må se på de først. Jeg må bare reise meg og se om jeg får litt overblikk her. Nei, det må nok bli han myrda fyren på meg altså. Ja. Ja, jeg har jo tatt den. Men jeg synes den her var veldig morsom. Ja. Så jeg har litt lyst til å stemme på den igjen også. Ja, jeg likte, men jeg synes egentlig liksom, hvis jeg tar på den som er sånn kulest, er kanskje egentlig Olav. Takk. Jeg synes også den Korean grøt. Superbra. Men jeg tror kanskje vi alle er enige om at dette var den morsomste pepperkaken av alle sammen. Vi må holde opp Sofia sin nå, for jeg synes den var veldig kul. Mm. Den er bra. Er ikke det du mente? Ja. Jeg synes det er så bra med den smørret. Men jeg synes også den her er kul da. Oh my god. Herregud. Jeg var myrda hele gjengen. Men jeg må, ok, jeg må ta min egen, fordi se på det greiene her nå. Så da har vi kåret vinneren av challengen, som ble Aurora, og vi har kåret ut hvem vi synes var de morsomste pepperkakene, sånn indien. Men dere må også selvfølgelig kommentere hvilke pepperkake synes du også var kulest, morsomst, finest. Kommenter det, og så skal vi selvfølgelig se hva dere sier. Kanskje dere har en helt annen mening enn det vi har. Og så takk for at dere så på, og kos dere videre. Ha det bra! Ha det!